Hva er forskjellen på å uttrykke seg i litteratur og uttrykke seg på film? Når du skriver for film, så må du, tenker du på en måte primært eksplisitt visuelt, da. Så man må liksom ha med seg hele bildet og rommet når man skriver. Mens når du skriver litterært, så er det jo mer, så er det jo flere strenger, og på en måte du kan jo begynne i det psykologiske, du kan begynne i landskapsbeskrivelse. Det veksler mellom ulike departments, da. Hva er det som fascinerer deg med naturen? Ja, jeg var så uheldig slash heldig at jeg vokste opp med en mor som var det vi kaller turmanisk. Jeg husker vi fikk ikke lov til å se på TV og sånn, eller dataspill. Så da var det liksom langtur, stort sett langtur både lørdag og søndag. Da var det å være ute liksom fra 7 om morgenen til å komme hjem om kvelden. Så det er sånn jeg vokste opp, da. Så jeg kan bare legge til, da, Sissel, at Orlaik-turen er en av de liksom elementene i den oppveksten jeg hadde som rett og slett var turmanisk, hvor det handla om å oppleve naturen på en sånn ubesudla måte. Og liksom hvor du skulle være i ett med elementene, da. Hva var det ved deres kunstneriske livsstil som ga deg lyst til å tre ut på de skrå bredde selv? Begge to er liksom veldig dønn seriøse og veldig ryddige, ordentlige folk. Det er kanskje ikke fatter'n, men mamma i hvert fall. Det er en blanding av liksom det elleville, sprudlende kunstneriske og noe veldig sånn urnorsk og veldig bunnsolid. Jeg jobber jo som filmprodusent og filmregissør, og der er liksom, der har du det kunstneriske, men du må også ha struktur i bandet, ellers får du ikke til det. Får du ikke realisert og gjennomført. Så jeg er veldig glad for de foreldrene, faktisk. Og til slutt, på tredjeplass, så er det jo da Bård Kjøge Røn. Publicism.